Dette veldig historisk, fordi at her kommer ny teknologi og gjør det mulig å ta gods av veien. Masse biler av veien, masse utslipp blir borte, og det blir trygg transport. Dette starten på noe som kommer til å forandre transport I verden, ta oss I retning av å kutte utslipp. Så dette utrolig potensialer og veldig løfterikt. So this is one out of 8 battery rooms. Takk skal du ha, Tore. Gratulerer med dagen. This ship is really a concept and I would say an opportunity that the rest of the world would need to make sure that we get the green shipping going forward. The concept and the knowledge that we have gathered in this project is going to be extremely important for us to reach both the national but also the international sustainability goals going forward.